Serviceapparatet til Delaval har vi i grunnen vært kjempegodt fornøyde med. De er flinke med å komme når de skal, og vi ringer. God service, og at de har en fast mann som vi forholder oss til. Så alltid har kontroll på å kjenne både plassen og hva vi har av utstyr. Så det er vi kjempegodt fornøyde med.